Hei, jeg heter Morten Østby og jobber i Microsoft. I dag skal jeg vise dere hvor enkelt det er å publisere en webløsning til en virtuell server hos webhuset. Vi skal bruke et nytt verktøy fra Microsoft som heter WebMatrix, som lar deg enkelt og raskt lage, tilpasse og publisere webløsninger. Vi dykker rett ned i det med en gang. Da starter jeg WebMatrix fra oppgavelinjen her. Og dette er velkomstvinduet til WebMatrix, som viser de forskjellige utgangspunktene du har for å lage et nettsted. I denne demoen skal vi lage et nettsted fra en av de innebygde malene. Jeg klikker på Site from Template, og vi velger Bakery-malen, som er en typisk liten nettbutikk-mal med en database som inneholder noen produkter og informasjon og priser på de produktene. Vi gir nettstedet et navn, Webhuset Demo, og klikker OK. Nå oppretter den hele nettstedet med filer og database, og dette er velkomstvinduet i WebMatrix. WebMatrix er, som jeg nevnte, et gratis verktøy som du selv kan laste ned på microsoft.com/web. Det er fire ting å se på her. Det er site, som er innstillinger for nettstedet ditt. Det er files, som inneholder hele filstrukturen og alle filene som er knyttet til nettstedet ditt. Det er databases, som er databasedelen av nettstedet ditt. Og det er reports, som lar deg kjøre en SEO-rapport, altså en rapport for søkemotoroptimalisering av nettstedet. Vi går tilbake på filer og åpner filen default.css.html. Dette er den filen som kjøres når du starter nettstedet første gang. Vi kan allerede nå starte nettstedet og ta en rask titt på det. Sånn ser det ut nå. Dere ser her at den nye Razer-koden, som er en del av WebMatrix, den ligger her oppe og lar deg kjøre dynamisk kode integrert med HTML-koden på siden din. Disse tre linjene gjør enkle spørringer mot databasen som lar deg hente ut produkter og vise de på siden. Vi skal nå publisere dette nettstedet til en server hos webhuset, og alt vi behøver å gjøre for det er å klikke på publish-knappen. Da får vi opp et vindu hvor vi ser at metoden webdeploy er valgt. Dette er en service som kjører på de virtuelle serverne hos webhuset, og som gjør publiseringsjobben til en veldig enkel affære. Når jeg ble kunde hos webhuset, så ble jeg tilsendt en publish settings mail. Så alt jeg gjør nå er å klikke på import publish settings, så er jeg på desktop, og her har jeg publiseringsfilen min liggende. Jeg åpner den, og vi ser da at alle innstillinger er ferdig fylt ut for meg. Jeg vil legge denne applikasjonen i en undermappe av nettstedet, så jeg legger på webhuset demo på slutten av sitename og på slutten av URL-en som nettstedet skal kjøre på. Så klikker jeg på validate connection for å sjekke at alle innstillingene mine er OK og at vi klarer å logge på den serveren. Nå kobler den da til serveren hos webhuset og sjekker mine brukernavn og passord og at de fungerer ved pålogging. Her får vi beskjed om at det fungerte. Så klikker jeg på save. Og jeg får da beskjed om å teste at serveren er kompatibel med det nettstedet jeg skal publisere. Det er den i dette tilfellet, så vi kan gå videre. Her får vi opp en oversikt over hvilke filer som skal publiseres. Den vil da publisere nettstedsfilene. Den vil publisere databasen, som i dette tilfellet er en SQL Compact Edition. Det er en gratis og filbasert versjon av SQL Server, som ikke krever noen egen installasjon på server, annet enn at filene kopieres direkte over. Så bakery.stf, som er databasefilen vår, blir tatt med i publiseringen her. Vi klikker på Continue, og vi ser nede i hjørnet her at publiseringen starter. Det som skjer nå er at den publiserer hele nettstedet mitt med database og alle innstillinger til serveren hos webhuset. I etterkant så kan jeg gjøre endringer også på serversiden, og så kan jeg synkronisere de endringene tilbake inn i WebMatrix. Det gjør at jeg ikke behøver å bekymre meg for hvilken versjon av koden min som ligger på hvilket sted, da jeg alltid kan bruke synkroniseringen til å holde dette oppdatert. Hvis jeg nå utvikler videre på dette nettstedet, lager nye sider, gjør endringer i databasen osv., så vil senere publiseringer også bare publisere endringene. Det sparer båndbredde, og det sparer tid som det tar å publisere løsningen. Hvis jeg lager én ny fil nå, så vil altså kun den filen publiseres. Nå ser vi den står og publiserer filer her nede, og jeg regner med den straks er ferdig. Der er den ferdig. Publishing complete.
webmatrix.datasenter.no/webhuset-demo. Jeg kan da klikke på den URL-en. Den kobler da til serveren hos webhuset, og forhåpentligvis skal dette komme opp riktig nå og vise nettstedet mitt. Det tar typisk litt tid å få opp siden den første gangen du kjører den, og de påfølgende gangene så går dette langt raskere. Og her ser vi at nettstedet vårt er publisert med database og all informasjon ut til serveren hos webhuset. Alt er på plass, og vi kan også klikke på knappen her for å se at undersidene fungerer som de skal. Sånn, det var alt vi trengte å gjøre. Du kan laste ned WebMatrix på microsoft.com/web, og du kan gå til webhuset.no for å bestille deg en egen virtuell server hvor du kan bruke denne løsningen. Lykke til!